Hva slags musikk liker du da? Hiphop. Og så liker jeg rockesanger. Og så liker jeg Kiss. Og så Deep Purple. Og så liker jeg ikke mer. Sånn er det i livet. Man liker ting og ikke liker ting. Det er sånn det er. Noen kan like ting, og noen kan ikke like ting. Det er sånn det er i livet. Det var vel i 2000 at det ble startet. Det var jo en tidligere fabrikk her, så vidt jeg vet, som hadde forlatt stedet i all hast og overlatt det til byens narkomane. Det var jo mye råere, no security blant annet, og det var ikke en låst dør. Masse rom som sto tomme. Så ikke ut. Det var jo bare en øde landsby, for å si det. Det er jo staten ved Statsbygg som eier kvartalet. Er det først og fremst staten som eier, som må bestemme seg for hva de vil gjøre? Det var Statsbygg som eide eiendommene den gangen, og fikk en leiekontrakt. Ikke verdens beste leiekontrakt, faktisk en veldig dårlig leiekontrakt, men det var en leiekontrakt. I 2003 så vedtok Statsbygg at de skulle selge, og da satte vi i gang et arbeid med å prøve å få kommunen til å kjøpe. For alternativet var at når private eiendomsbaroner kom inn og rev hele stedet. Kan du gi et signal til oss opp til fronten når vi skal begynne å gå? Jeg kommer opp hit og... Kultur. Ja. Så gjennom en veldig dyktig lobbykampanje så kom det da et vedtak i tidlig 2004 om både at de kjøpte eiendommen og at de satte i gang arbeidet med omreguleringen. Først og fremst så har bystyret bestemt at vi skulle kjøpe kvartalet fra Statsbygg. Så har vi arbeidet med å få en avtale, en husleieavtale. Ja. Men det har vært vanskelig å få til, fordi Oslo kommune har en regel som sier at man ikke kan tillate tagging i kommunale bygg. Dette er et kommunalt bygg. Det er tagging der. Husmania vil ikke slutte. Ja. Og der står man.
Veldig sunn frokost. Ja, det er typisk sånn. Man står opp tidlig på Hausmania og spiser liksom truskakku. Klar på en ny dag med dugnad da. Så skal jeg ned og snakke med han på Drøbak, og han heter Henrik Schmidt. Henrik Schmidt? Henrik Seilmake? Snitt? Ja. Seilmake? Ja. Men han heter Schmidt. Snitt? Kanskje han har forandret det? Ja. Så sitt snitt, ja. For meg så begynte jo engasjementet på Hausmania. Jeg kom jo hit, fikk et rom. Jeg var helt sikker på at jeg ikke skulle blande meg i organiseringen av det huset. Men jeg vet ikke, det fanget meg vel bare. Og dessuten så liker jeg den der fortetta livserfaringen som ligger i å leve sånn intenst. Terje står der. Men jeg må ha noen som selger billetter. Andreas, Nils og Andreas. Andreas, han står der borte nå. Ser du han? Og så Nils, det er han som er på rommet til Sigmund. Jeg har jo på en måte vært en slags anarkist fra 12-årsalderen og opp. Og fatteren som først satte ord på det, da jeg mente at vi måtte ha et friere skolevesen. Så jeg har vært litt opptatt av hva samfunnet, eller sånn, hvordan man bygger et samfunn, da, eller hva som er gærent med samfunnet. En annen ting som er veldig spesielt med Hausmania på personlig plan, er selvfølgelig at man speiles steinhardt. Da. Stein Georg har betalt sin gjeld til fulle, og så er det... Jeg vil si at jeg er et fullverdig medlem av musikklubben Hausmania. Du er med, du. Jeg fiksa strøm til deg i vinter, mann. Ja, driter det der. Du sparket i døra mi. For 4 år siden. Nei, men ikke sånn. Det kan ikke vi blande. Nei, jeg vet. Da er neste sak at Humla som... Hallo! Kan vi gå på puben og bla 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 bla? Jeg har ikke sagt et ord for faen. Maria. Payment done. Nå er det payment. Pay done check. Sånn foregår det. Hvordan går det med kontrakter og innbetaling av husleie og sånne? Det går bedre. Folk tar oss mer seriøst. Når jeg begynte, så var jo jeg den første ansatte, sant? Og da hadde alt økonomistyring blitt tatt av frivillige, og det var utrolig mye å rydde opp i. Så jeg begynte liksom med, jeg fikk ikke noen særlig opplæring, siden det hadde ikke vært ansatt noen før meg, så jeg måtte bare begynne på et sted og prøve å ta tak i litt og litt og litt og litt. Og det er jo nok av folk her som syns veldig, veldig mye om alt mellom himmel og jord, og ja, da reagerer jeg egentlig litt desto mer for hvordan. Ja, som tøker lokk opp, ser du. Det er gærent. Hør du. Det er en liten ran her da. Ja, hei. Hva er det? Er det bare det to her? Ja. Da blir det jo lett match da. Ta igjen hunden, holdt å si. Det er midt i lunsjen, da tar dere på bordet da. Ja, du kan få lov å rane en mandarin hvis du vil. Nei, jeg har spist det. Jeg har vært sånn og spist. Jeg må få godprat med dere. Få ordne en avbetalingsordning her, altså. Det er vel litt seit. Nei, jeg har papir ut på at jeg kan anke saken til 16. Men den kommer den 3. Jeg tror klokka 9 da. Anking med den Halloween-trynet der, liksom. Ja, deadhead, vet du. I mean, that's deadhead. Men jeg vet ikke, jeg kan ikke si noe liksom til eller fra. Det er liksom allmøte som må bestemme noe om det.
Det kan være krevende og slitsomt også. Men hvis man ser vekk fra det, så jo folk her utrolig generøse folk som byr masse på seg selv, utrolig skapende, og det så mange kule ting som skjer her. Folk såpass direkte i omgangsformen sin at på en måte, du ikke i tvil om det hvis noen reagerer på noe du sier eller gjør. Men det jo sinnssykt bra å se at vi faktisk tamler disse greiene. Uten videre på det. Selv om vi banner oss litt, så det liksom i gang. En liten blåval gjennom vindu. Glasskår og spruta, fløy en liten blåval gjennom vindu. Var ikke så farlig, bare en liten blåval, om du vil. Medbrakt tivoli, sirkelgang ut, det dreper alle. Her skal det være slingringsmonn, for det skal være et sted i mine øyne for folk som ikke har tilpasset seg ordentlig i samfunnet sånn som det lagt opp i dag. På grunn av særheter i seg selv som ikke har fungert inn i samfunnet, eller at de liker ikke det, og de hypp på noe annet. Det dreper alle. Vi her for hverandre. Austrania! Kulturpalass! Hallo! Du langt unna, eller? Nei! Ja, jeg skjønner. Ha en god tur, da. Ja, du også. Hils dama di! Asgard Bakken leder av Norsk Folkemusikkscene. Han en av grunnene til at det kommer så mye kule folkemusikkfolk til Tasmania. Jeg må dra ned underbuksa. Dra den helt ned. Jeg tar den av meg og holder den i hånda med genseren. Jeg sykler ned til Sankthanshaugen på en sti mens jeg puster. Og tenker, dette var på tide. Sist gang jeg syklet med buksa nede, da var jeg stolt. Jeg hadde fått 3 hår nedentil. Vi skal ha litt mer jordnært, preparert piano. Dugnad. Blir du veldig hvit her? Ja, vi må grunne sånn at taggerne har noe å gjøre i morgen. Det gjøres jo relativt ofte dette her, gjør det ikke? Det jevnlig jobb. Men det jo de første gangen vi måtte ta vinduene så grundig. Men du må se på de der kunst mot tagging-prosjektene våre. Den alvegraffitien der borte har jo stått uttagga nå i 6 år. Og det viser jo at kunst mot tagging virker. Du kan se på treet utenfor her også. Det ingen som stjeler et blad eller tagger på den. Så hvis man setter opp noe som får respekt fordi at det så gjennomført kunstnerisk, da, så fungerer det. Vi skal bare dytte på. Den her skal dyttes på. Og så skal vi borre hull igjen og feste den med portnagler. Får det på sånn som det nå? Det tror jeg ikke. Jeg tror ikke. Nei. Se. Hvorfor? Kipp deg inni der. Ja, sånn det sånn. Jeg studerer på Kunst- og håndverkshøgskolen på metall- og smykkekunstlinja. Jeg 25 år. Jeg jobbet 5 år som ortopeditekniker, og så begynte jeg å jobbe med kunst etter det. Jeg veldig glad i å forme ting, lage ting.
Nei, for faen, det var helt utrolig. Helt utrolig. Det tok bra, det. Ja, det gjorde det. Du behøver nesten ikke... Det ble til og med mer symmetrisk. Wow! Allt handlar om teknik. Hur du faller och du lär dig att falla på ett visst sätt liksom. Teknik inom allting. Men visst, det finns ju en risiko i det hela tiden, men det är det som är spänningen. Tycker jag då. Hvordan det lagt opp for skating ellers i Oslo for eksempel? Nu är det väldigt bra då, tycker jag. Och man får väldigt stor stöd av kommunen och det byggs hit och dit. Och ja, jag tycker det är väldigt bra accepterat. Men jag vet ju då att det var förbud på 70-80-talet tror jag det var i Norge. Så det har tagit sig väldigt bra då, tycker jag. Oi, hva finner vi her, gitt? Hei sann. Hei, jeg får i seg litt mat, jeg. Ja. Hvordan går ting? Jo, jeg tror det sånn noenlunde prosjekt. Det noe rydding som jeg litt bekymret for. Jeg har ansvaret for skaten i kveld. Vi ønsker et mangfold. Vi ønsker at det skal være, selv om vi ikke liker det, at det skal være lov å gjøre det. Bortsett fra da denne taggingen, og begrunnelsen for det spredningen av tagging. Hva dere liker å tagge? Spør Martin. Begge. Hva dere liker å skrive av sånn? Eller maler? Ja, kan man kanskje ikke si det sånn da. Så dere er anonyme, altså? For å si det sånn. Ja. Jeg har imot tagging i utgangspunktet, men jeg har ikke imot graffiti. Fordi forskjellen på de toene der mener jeg er enorm. Da. Altså det miljøskadelig, veldig miljøskadelig. Vi kommer til å få en generasjon av løsemiddelskade middelaldrende menn. De par første årene så hadde vi definitivt et problem med taggingen. Men da var det lov til at jeg kunne komme fikk forbanna inn til Gunnar og si at det Gunnar se her. Og så sier han at ja, men det kan ikke jeg noe for oss videre. Og så var vi begge to irritert på det. Men etter hvert så har de som utøver dette herverket, jeg har inntrykk av at de har blitt borte. Og i dag så det veldig, veldig lite tagging på vår skole. Halleluja, alle apped og Gud. Spela ingen rolle, høtta trur. Kjeme langt med gode tanker. Sulli dudam og kjeme langt med gode. Jeg maler jo med vannbasert maling da, til vanlig. Så, dette jo, den malingen her jo vanlig vegg- og takmaling. Som man bruker inne. Jeg vet vel ikke helt hvor kommer bildene fra, men de kommer hvis jeg hører på det og har bestemt meg for å male det og det, eller bruke de og de fargene, så får jeg lyst til å lage et bilde, men det blir jo aldri likt det bildet jeg har inne i hodet først. Det gjør ingenting. Her har jeg tatt et fotografi av et maleri, og så har jeg skannet inn
på Mac-en, og så har jeg invertert og lekt med fargene etterpå. Hvis folk får følelse av bevegelse og litt sånn glede og altså, dette ikke noe sånn samfunnskritisk maleri i det hele tatt. Det dreier seg om ting som gir meg mye glede i livet mitt. Livskvalitet. Kan si hva du vil om Herres Bonitter. En liten pikk, det har vi ikke. Hausmania! Kulturplan! Ja. Her pussestopp. Ja, pussestopp. I sprinkleranlegg her. Ja. Hva er det å si om det? Jeg jo litt betenkt med at de skal... Altså kommunen plutselig bare spretter frem 10 millioner og sier her skal det brannsikres. Og hvis vi hadde bare fått 1 million, så kunne vi brannsikret det der huset med brannplater og på andre måter enn å bruke sprinkleranlegg. En av hovedinnvendingene våre mot sprinkling i huset, det på grunn av gårdens alder, og at det hovedsakelig utført i trevirke. Nå skulle det bli en lekkasje ved et sprinkleranlegg. Det snakk om noen tusen liter vann i løpet av veldig kort tid som spruter ut. Altså den der kategoriske, at vi må på en måte hele tiden stå på motsatt side, er jo veldig unødvendig. Jeg reagerer nå fordi at man på den ene side ikke kan snakke om å vurdere en annen løsning enn sprinkler, fordi ledelsen ikke her, mens du samtidig kategorisk kan si det skal sprinkler, og det bestemt. Jeg har ikke sagt det, men Jo, du sa det bestemt. Ja, det jo bestemt. Allerede nå så har man da Det overstyring. Det overstyring, og dette et dårlig utgangspunkt for videre samarbeid. At man sier nei, det skal være sprinkler uten samtale. Nå har kommunen begått en feil ved å bestemme at det skal legges sprinkler uten å snakke med brukerne om det. Den feilen må de nå trekke tilbake og begynne på nytt og snakke med brukerne om brannsikkerheten. Men det går an å være litt nysgjerrig på hva det ikke sant? Hvordan ser det ut? Var det noe hussprinkling? Hva det? Ha det bra. Jævla vanskelig å bestemme det vårt dags. Ellers da, hva det som gikk bra? Hva som gikk bra? Ja. Hvor frem med det? Vi fikk I hvert fall en felles e-postadresse vår. Det gikk bra. Klart å ta det imot. En unik arena for hele landet. Der skal vi ha sirkushallen. Her hvor UFOen nå står. Hva står I bak denne UFOen her da? Vi har lagd en USFG, uensartet sammensatt flyvende og flytende gjenstand. UPFO på engelsk, Unlikely Put Together Flying and Floating Object. Nasjonalmuseet ville ikke ha den, så da fikk jeg den. Jeg fikk den til et godt formål. Dette en kulturnæring som kan utvikle seg enormt og gi arbeidsplasser til veldig mange mennesker. Skal alt rives? Det ingenting her som skal rives, for det her alt revet allerede. Okay. Det skal bare bygges. Ja. Selvfølgelig ikke hele verden en teaterscene, men det jævlig vanskelig å si akkurat hvor den ikke det. Henning mener da at han vil booke 3 døgn fast og I tillegg. Jeg booker det for 2 år. Jeg har fått støtte til 2 år å utvikle dette prosjektet her sånn, med adgang til 2 år til. Jeg kommer til å gjøre det. Living Arts. Dere begrenser.
Men her ligger det en begrensning som dere kjører på meg, nemlig deres oppfatning av et fysisk rom og et rom og bruken av et rom. Det bare du som begrenser deg selv nå. Nei. Jeg vet hva jeg trenger, jeg vet hva behovene er. Ja, altså for han bukker, og vi gir han et kult kontor. That's it. Om et år kan det hende at du har 4 dager glatt, ikke sant? Av seg selv. Fordi det bare vokser, og det tar til seg, men vi må begynne liksom inne i nøtta, og så må knuse nøtta, det har vi gjort i dag. Takk. Ma Johnson does the laundry on her front yard porch. Mrs. Harris cuts the roses while her husband mows the lawn. And it's feeling like my day has just begun. Skal vi gi dem gaver? Skal ikke være med på rapport heller da? Skal vi gi dem gaver? Nei, det blir ikke det. Nå er jeg inne på Hausmania med Hausmanitt og talsmann Gunnar Gram Frank. Hva tenker du om dette forbudet som skal vare et halvt år som bystyret nå har vedtatt? Vil dette forbudet hjelpe på ulovlig graffiti rundt omkring i Oslo by? Nei, og det er umulig å gjennomføre dette. Kan du ikke skjønne at dette vil man ha bort? Ja, men vi har jo funnet en resept her på Hausmania, som er kunst mot tagging, rett og slett. Vi oppdager at når vi får opp noe som slår litt visuelt, så liker folk unna med tagging. Så løsningen deres er rett og slett å male veggene så fine at ingen tør å gjøre noe på det igjen. Ja, vi må bare fylle byen med kunst. Da får vi se da om dette forslaget til bystyret faktisk funker mot ulovlig graffiti nå i 6 måneder fram i tid. Ja, kjempeflott. Ja, det blir jo ikke det. Hva da? Nei, altså den blir ikke ulovlig. Nei, det er jo de som vil ha den ulovlig. Men, ja, men de kan ikke gjennomføre det. Nei, det er det jeg sa det, men det fikk du veldig tydelig fram. Ja. Så får håpe at dette legger alt dødt. Ja. Reclaim the streets, man. Ja. Hva er det som skjer her nå i dag? Jo, det som skjer her på Hausmania i dag er at vi har det som blir kalt en battle. Det er 2 lag som møtes. Og de har da fått oppgitt et motiv da, som de skal tolke, og i dag så er det glassark som er det som er oppgaven. Så har vi en jury her da, med en del etablerte graffiti-figurer som har holdt på siden 80-tallet, som sier meningen sin da, og kårer en vinner da. Ja, nå er det full sikring på huset. I dag så låser vi siste dør. Da har vi fått stengt mange sluser her. Slipper vi masse av de der knekkene. Og så masse folk som virrer og vet ikke hvor de skal. Og så må vi stresse med de jævla nøklene da, hele veien, selvfølgelig. Vi skal nå, Gunnar. Nå skal vi inn og få høre hva som skjer i graffiti-saken. Og det er da at det innføres et halvårlig forsøksprosjekt med stenging av de lovlige graffiti-veggene. Ja vel. Jeg husker helt tydelig på møtet med Gunnar Leganger at vi ble enige om kunstnerisk utsmykning er tillatt. Punktum under det punktet. Det er ikke sånn jeg husker det, men nå ble jeg litt overrasket. Så jeg vet ikke hva vi nå skal gjøre, fordi at en annen ting er at jeg må også advare Oslo kommune. Det kan vi formidle oppover i byrådet, om at hvis man nå for eksempel plutselig skal gråmale hele den veggen som nå ble satt opp under med kulturrådsstøtte. Den veggen? Ja, og på det tidspunktet så står det også i bydelsutvalgets første vedtak, så står det veggene ved Hausmania. Så det er helt grei skuring at det er graffiti er også kunst, som vi ser det.
separasjon. Viktige tanker bort, frykt for å bli hentet inn i tid. Natur blir vanskelig å svelge. Edelt krav om eget velvær, bare mangel i verdier. Krever personlig avstraffelse. Lugn. Fri fra kasus. Ingen notorisk drift av tvang. Synden i meg. Likeglad til meg selv. Ingen tillit. Freden i innrømmelse. I vente gjentagelser. Gjør ingen forandringer. Ikke holdt på å si, en rett til å utøve sex hvor du vil en gang, ikke sant? Du har ikke lov til å løpe naken rundt i parken. Det mest naturlige i hele verden, det har man faktisk ikke lov til. Jeg har en idé om at veien til folks bevissthet går ikke gjennom hjertet, den går gjennom magen. Så da startet jeg opp med det vi kaller mandagsmiddagen. Vi lager god mat, gratis for folk på haus. Og det er jo meg og jentene. Hvor er mat da? Nå er det mat til middag i dag, så det er tirsdag i morgen. Søndag i går. Kaféen stengt i dag. Mandagsmiddag åpner klokken 18:30 for husmanitter. Det vil si medlemmer, leietakere eller arbeidere ved hus. Alkohol ikke tillatt. Det er noe de har begynt med nettopp. Ja, da får vi bare vente. Jeg står nå her med tallerken og det hele og er veldig sulten. Hva slags type mat er man får servert? Ja, det er jo rett og slett vegetarkost, fordi vi har en vegetarkafé, og den er jo berømt utover Hausmania. Det har vært mange gode kokker der oppe i de tidene. Det er et slags klokkespill. Med nyttige ting. Ja, eller resirkulert skrot. Så det er ikke en vanlig materialforvalter vi snakker om her? Jeg håper ikke det, altså. Jeg skjønner min tilværelse, på en måte. Det er et must for meg. Ellers så hadde jeg ikke holdt ut. Jeg får ikke liksom... tror jeg pynter eller hva jeg gjør, men jeg bare henter ut noe fra inni meg, liksom, som forandrer rommet jeg er i, på en måte. Hallo? Så mye? Jo da. Spagetti er det noe, liksom. Hva ble det spagetti da? Det ble spagetti. Takket være Gro. Hun er verdens beste kokk. Ingredienser, muligheter i mat, oppskriftene mange for smak. Livet er som maten. Noe er vanskelig å svelge, mens annet går hele veien hjem. Ingredienser i liv og mat kan komme svevende. Vær så god. Du må sette nu inn i rommet. Ja. Nu er han ferdig at hente sin kone. Jeg tror da må du stå i kø da, så du ikke mister plassen. Har du vært her før, eller? Det har jeg, vet du. Hvilken sammenheng da? Nei, jeg er en gammel skolevenn av Lars Øyno, som er sjef for Grusomhetens teater. Vi har gått på Romerike folkehøgskole sammen, så vi har liksom kjent hverandre helt siden 76. Så jeg pleier alltid å komme og se på Lars sine forestillinger. Han har et spennende teateruttrykk som ingen andre har i Norge. Og
Jeg synes det nesten mer spennende å se på sånne typer teaterproduksjoner enn de mer konvensjonelle, for å si det sånn. For å hente litt ny inspirasjon. Hun pyntet med sølje og krone. Nå han ferdig å hente sin kone. Akkurat dette her, Ibsen og disse kostymene her, veldig tradisjonelt, nasjonalromantisk. Det kanskje noe jeg ikke hadde forventet å finne her på Hausmania. Jeg er opptatt av nasjonalromantikk på et vis, jeg har vokst opp med det. Så det jo en verdensuroppfølelse av Ibsen, og den ufullført, og det interesserer oss. Her kommer noe inn. Altså det en dekonstruktivisme i det, noe som skadet, noe som ødelagt, i og med at det ikke fullført, og det var vel kanskje bare vi som kunne kaste oss på noe sånt. Og når alle institusjonsteatre spiller samfunnskritiske stykker, så har jeg alltid følt meg i motsetning til institusjonene, og da må jeg nærmest lage konservativt teater. Her det veldig bra å være. Hausmania et helt riktig sted for Grusomhetens teater, og her har jeg vært siden 2002 og gjort mine produksjoner siden. Så dette et fullt funksjonelt teater i dag, og den faktisk den eneste frigruppe som har en egen scene i Oslo. Veldig fint. Skal denne være med i øvelsen? Selvfølgelig. Ja. Denne skal rykke ut? Ta det her utenfor, folkens. Vi i møte, så leke greit. Liksom, du sitter på brannkurs, men du leker nå. Jeg på brannkurs. Det du som å distrahere. Det jeg litt opptatt av her, og som bekymrer meg litt, dette med økt risiko. Dere har vel en del konserter her, tenker jeg. Litt pyroteknikk og litt flammer og litt røyk og litt sånt. Pulverapparatet skal få lov til å prøve så mye dere vil ut etterpå. Skal vi se hvor mye det griser, for det griser noe helt sinnssykt. Det vet dere alt. 60% av alle brannalarmer her folk som... Folk kommer inn og tømmer apparaten i gangen og løper litt på lørdagskveld. Det del av moroa. Okay. Det står og går vann ennå, jo. Du må skru av vannet renner over P-anlegget. Ja. Og så skal ikke den sprinkleren i drift igjen før dette sjekket. Oppe og nede på scenen. Men hele konstruksjonen her nå full av vann og elektrisitet der, vikseboere. Brannvesenet. Ja, brannvesenet her nå. Det har brannvesenet. Det brannkurs. Hvordan det hjemme hos deg nå? Det ser ikke klokt ut. Jeg har fått en egen atmosfære i huset mitt. Virkelig egen atmosfære.
omtrent som jeg kan tenke meg at det vil være i en sump. Altså, et spørsmål hvorfor har de brukt emmapress I stedet for gjengete rør? Det et spørsmål som kommer til å komme opp. Har du med I test her? Skrudd av gassen og... Ja, du har gjort det? Ja da. Kjempefint. Jeg glemte helt den I farten. Ja, det skjønner jeg jævlig godt. Men vi... Ja. Så det var ikke planen dette her, altså? Definitivt ikke. Så stort høl. Alt kom ut. Sprinkleranlegg, vet du. Det greia. Jeg må si jeg blåser I overføringen. Her var det for å få en bil på plass så fort som bare. Heismann skal til 34. Men det der, det bra at vi oppdager det før dette skulle redde liv. For det ville jo da gjort noe med funksjonen. Det hadde jo blitt dyrere hvis ikke våre folk hadde vært såpass oppe. Så jeg ikke så imponert, altså. Jeg ikke det. Dette et sånt litt symbolsk bilde på hvordan det å jobbe imot Det høstmann, ja. Og så alltid rundt her. For kuleren. Nei, tegner og trener. Jeg har ikke opplevd så mye fælt som det kanskje ser ut som. Jeg vet ikke om det ser ut som jeg alltid... Altså, jeg vet jeg ikke er halvparten så smart som jeg ser det sånn. Det mammaen min. Mamma! Det mammaen min. Det første gang jeg tegner et bilde av moren min, og nå jeg 43 år. Det helt skamløst, vet du. Det ikke en oppskrift på noe godt liv, det det ikke, men det finnes en måte å møte alt på, hvis man gir øyeblikket den oppmerksomheten det fortjener. Alle trenger et sted å være hvor man kan skape seg på en tilfredsstillende måte I forhold til hverandre. Hausmania vel et sånt sted som jeg kunne godt tenke meg, og jeg offrer meg for 100%. Gjenbruk, da. Hva det du driver med nå? Jeg skal lage en stasjon til resirk-greiene, sånn at vi kan få mer altså at det ikke samler seg den der svære haugen her helt litt nå. Sola har lagt seg, fugla stille. Hvor skal vi nå, Ragnar? Nå skal vi ha showet på Grønno. Det blir mye søppel innimellom. Det julegaver, det her. I've been driving in my car. It's not quite a Jaguar. Hallo, det Snorre. Ja, vi kjører nå til fyllinga. Det funker bra, den bilen her. Ja, yes.
Ja, sånn, men jeg er selvopptatt mange ganger da, av det jeg holder på med. Så liksom, lange perioder får jeg ikke med meg hva som skjer rundt her i det hele tatt. Jeg spiller musikk, som jeg har gjort de siste 35 årene. Det er en progressiv jazzrock, jeg kaller det. Uten å sette det spesielt i bås. Jeg skal spørre Per. Du på bærtur hvis du skal dra til Grønmo. Da det helt motsatt vei. Hvis du kommer fra Oslo, så har du kjørt 7 mil feil. Sånn kreative sjeler og sånn. De skal være litt i stress, skal de ikke det? Podium et kunstnerkollektiv. Vi består i dag av 13 kunstnere cirka, som fordelt på scenekunst, en del skuespillere, regissører, en del scenografer, en del komponister knyttet til oss, billedkunstnere og forfattere. Så det et veldig sånn sammensatt og bredt kollektiv, da. Men med en felles idé, og det å på en måte legge til rette for utprøvning av prosjekter. Altså hvor man får lov til å prøve det i de rommene vi sitter i nå. Gjennom å ikke jobbe med en sånn veldig offisiell profil, så ligger det ikke en forventning om at det skal være en viss type greie man får da, når man kommer hit. Og det gjør ofte at man får veldig forskjellig type publikum, og at det et publikum som veldig åpne da, for hva de skal få, i og med at vi ikke har lov til noe annet enn til nød noen varmegrader. Det rommet gjennom Hausmanias avtale med Oslo kommune da, såpass billig. Sammenlignet med andre gallerier så står vi jo veldig fritt da, til å ikke hele tiden måtte tenke at vi må ha inntjening på prosjektene som kommer inn. Det vil si at vi kan gjøre veldig corny prosjekter som helt total failure, liksom. Og allikevel overleve. Nei, de har kastet ut naboen vår, eller okkupantene på hjørnet, og så det demonstrasjon utenfor. Hus trenger folk! Folk trenger hus! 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 Hus trenger folk! Politiet! Jeg blir her til bekken!
Hvordan gikk det med taggeveggen og den beslutningen der? De feiga ut. Så de fikk kommuneadvokaten til å si at de lot seg ikke gjennomføre. Så de hadde vel kanskje hatt en sak, men jeg tror ikke de var hypp på all den oppmerksomheten som den graffiti-saken alltid skaper, liksom, hver gang den kommer opp. Gatekurses på engelsk betyr uinnbuden gjest. Så kan man jo prøve å legge det man vil i det, egentlig. Da. Klart at vår skaper plasserte oss jo her for en grunn. Det er jo tydelig. Vi driver enda og lurer litt på hvorfor, da. Er dere et kristen-TV-band? Nei, er du gæren. Det handler ikke om å være religiøs, det handler om å ha retten til å gå i kirka. Det er greit å holde til her på Hausmania? Ja. Det er dritfett. Synes du om alle de konfliktene vi har, ja? Så herregud, se på verden, er det ikke konflikter overalt, liksom. Det er brann i Rosenes leir, du kan ikke unngå at blir litt uoverensstemmelser etter hvert. Hausmania, det er unikt i verdenssammenheng, da, men jeg ser det ligger midt i hovedstaden i Oslo her. Og det er en liten frizone, med forbehold selvfølgelig. Neida. Mye av jobben med å liksom tenke ut, konstruere opp bilder, trenger jeg ikke å være her for å gjøre. Altså sånn ideene må ha kommet fra et sted. Jeg begynner på en eller annen måte på sånn type strektegnenivå på senga hjemme, bare for å ikke glemme ideene som popper inn, og så først begynner å tenke hvem som jeg kunne ha lyst til å spørre om skulle være modell og så videre. Da er ideene ganske spikra. Jeg tror det viktige er at det finnes en sånn lomme i en by, i enhver by. Ethvert samfunn så er det et gode for byen, og sannsynligvis alle de som ikke er en del av det her, at det stedet finnes også. tar mye på mail. Ja, ok. Hvis du fortsetter sånn. Vent litt nå, Henning. Fordi, altså, la oss nå, vi er et repråd. Takk for et relativt hyggelig møte. Kanskje vi bare prøver å holde ut i 10 minutter. Du får ikke kornrommet, men du er fri allikevel. Vi har reprådsmøte på tirsdager, og mange personlige ting blir tatt opp. Det blir litt høy temperatur noen ganger, og intriger og litt krangling, og da kanskje det kan være bra å synge sammen etterpå. Vi er her for hverandre, sammen skaper vi magi. Vi er her for hverandre, sammen skaper vi magi. Jeg sier setningen, og så repeterer dere. Og her kommer jeg. Du er på forskjellig nivå, da. Så jeg tror i grunnen det er nervøs. Ja. Du skal være nervøs. Det er vi som skal være nervøs. Klar, ferdig, gå! Hausmania som et tre, sammen sterk vi ser. Snart faller løven, snøen legger et teppe. Verner oss mot frosten, felles mål, selge spreng. Gleder oss når vårens orgasme. Vi er her for hverandre. Og refrenget skiller seg ikke nevneverdig. Ja. Og det blir siste setningen da.
Meningen med livet. Meningen med livet er sånn at man skal ha det bra. Hvis man finner den følelsen av at man er hele seg, hele tida, så tror jeg man også er fri. Meningen med livet er jo forplantning. Det eneste som ikke er oppskrytt, det er pusten med magen. Jeg tror vi er modne for å kunne sende dirigenten tilbake til... Jeg tror vi er modne nok for å sende deg tilbake. Det er vel ikke noe mening, det er en prosess. Har man positiv innstilling, så får man det tilbake. Jeg vil være så sulten at all mat smaker godt. Hva? Men jeg kan ikke overgangen. Jeg kan ikke det, Vi er jo en samling gærninger her, for veldig mange, og vi må jo alle kanskje innrømme at vi er litt sprø. Det må vi bare leve med, men så lenge galskap ikke går over i ondskap, så er ting fint, og her har du mye sunn galskap da. Det er så mye fine folk her. Skal du henge med på det, eller? Yeah!